Takk. Vitsen med teorien er jo at vi skal bruke den til noe. Så nå skal vi bruke teorien om gradientanalyseperspektivet og økologisk strukturerende prosesser til å bygge et typesystem. For skal vi lage et typesystem som er etterprøvbart, så må vi ha klare regler for hva som skal få lov å være en type, og hva som ikke skal få lov til å være en type. Og det er det jeg skal snakke om nå, i denne timen. Og det handler om dette. Det handler om arter som endrer mengde langs gradienter. Hver sånn kurve her representerer en art, og bortover så har vi en kompleks miljøgradient. Og hvis vi skal bruke artssammensetningen som et mål på hvor økologisk viktig en lokal kompleks miljøvariabel er, så er vi nødt til å ha noen mål på forskjellig artssammensetning som et uttrykk da for hvor viktig variasjonen langs de ulike komplekse miljøvariablene er. Så det er det vi skal snakke om her, for det er det det handler om når vi skal lage typesystemet. Så vi må ha prosesskategorien også, så natur som hører til ulike prosesskategorier, altså som er preget, som har det dominerende preget av ulike typer av økologiske prosesser, skal tilordnes ulike hovedtyper. Det er greit, men så kan det godt hende at innenfor mange av disse prosesskategoriene så er det så mye variasjon at vi må i alle fall ha noen regler for hvordan vi skal systematisere den variasjonen innenfor hver prosesskategori. Og da er det sånn at innenfor hver av de 19 prosesskategoriene så kan det være 0, 1 eller flere hovedtyper. Nå snakker vi jo da om hva som skjer ved oppdelingen av hver enkelt hovedtype gruppe. Og siden typeinndelingen da er etterprøvbar og kriteriebasert, så må det altså finnes regler for hvordan vi skal bestemme om det skal være 0, 1 eller 2, eller hvor mange det skal være. Og da bruker vi igjen vi bruker artssammensetningen som et mål på variasjonen langs de lokale komplekse miljøvariablene. Vi kunne selvfølgelig sagt at en kalkinnholdsgradient, der skal vi ta en jordprøve, og skal vi bestemme hvor stor er konsentrasjonen av kalsiumioner i denne jordprøven, eller pH eller hva som helst, og sagt at ja, vi deler i typer på den måten at pH mellom 4 og 5 er en hovedtype, og pH mellom 5 og 6 er en annen hovedtype, og så videre. Men i praksis ville det ikke fungert så veldig bra. For da hadde det blitt vanskelig med praktisk kartlegging, ikke sant? Og det er jo derfor vi nå konsentrerer oss om artssammensetningen som den karakteriserende naturegenskapen, for det er det vi egentlig i realiteten har mulighet til å kunne registrere i så stort omfang at det går an å kartlegge natur i stor skala. Ellers så er det ikke mulig. Vi kan ikke gå rundt der og måle alt mulig rart overalt. Måle alt mulig rart som vi egentlig ikke kan se. Så artssammensetningen bruker vi da som et mål på hvor vi befinner oss i det økologiske rommet, med de økologiske, altså lokale komplekse miljøvariablene som akser i et rom som vi kan tenke oss et sånt konseptuelt koordinatsystem. Og da kommer en av de aller viktigste prinsippene her, og det er at hvor mange sånne trinn vi skal dele opp en lokal kompleks miljøvariabel i når vi skal lage typesystemet, og når vi skal bestemme oss for om noe skal være en hovedtype eller ikke, det er bestemt av mengden variasjon i artssammensetning langs lokale komplekse miljøvariabler. Alt handler om det. Og endring i artssammensetning som jeg snakker om, det betyr altså det som lå nederst på den aller første figuren. Det er hvor mye er det disse kurvene som er enkeltartenes mengde endrer seg langs gradienten. Når vi går bortover langs en kalkinnholdsgradient, så kommer det en art så er det noen arter som liker seg der hvor det er kalkfattig, så blir de borte, og så kommer det nye arter. Det er det vi snakker om når vi snakker om endring i artssammensetning. At noen arter, de kommer inn langs gradienten, så når de sitt optimum, og så blir de borte igjen når det blir for mye. Ikke sant? Og dette kan vi jo bruke til å tenke på variasjon i artssammensetning langs alle mulige sånne komplekse miljøgradienter. Og i N1 så har vi et begrep som heter ØAE, økologiske avstandsenheter, og det er helt sentralt å forstå. Ikke veldig vanskelig. Det er rett og slett bare en endring i artssammensetning på 25% langs en gradient.
Sånn veldig, veldig grovt. Så kan vi godt skrive 30 sider om det, eller 50 sider, og forklare hva i detalj det skal bety, og det har vi gjort da. Men her så det bare sånn. En fjerdedel artssammensetningen skiftes ut langs en gradient. Da har vi beveget oss en økologisk avstandsenhet langs gradienten. Ikke en pH-enhet, men en økologisk avstandsenhet, for den uavhengig av om det stor eller liten variasjon i pH eller jordfuktighet eller noe sånt. Det handler bare om hvordan artene responderer på den miljøvariasjonen. Så kanskje det sånn at når vi ser på her, variasjon langs en kalkinnholdsgradient, så det kanskje noen steder langs den kalkinnholdsgradienten her at artenes mengde endrer seg fort. Det vil altså si at når vi har bratte kurver, så endrer jo artssammensetningen seg fort. Da blir det veldig fort, altså med liten endring i pH, så blir det stor endring i mengde for flere arter. Da en økologisk avstandsenhet, den et lite intervall langs pH-gradienten. Mens når kurvene flate, sånn som for eksempel her, kurvene mye flatere, da kan det være at det et mye lengre intervall før vi har kommet en økologisk avstandsenhet videre bortover, altså byttet ut 25% av artssammensetningen. Og 25% det betyr ikke bare hvilke arter, det betyr også hvor mye som av hver enkelt art. Men alt dette her matematikk, kan omsettes til matematikk, og det har vi gjort, og den matematikken skal jeg ikke plage dere med. Men den ligger der. For de som skulle være interessert, så finnes det da massevis av skrift om dette. Men det å forstå at en økologisk avstandsenhet kan være et lite pH-intervall i en del av denne kalkinnholdsgradienten som uttrykt ved pH, et stort intervall i andre deler, fordi at artssammensetningen endrer seg ujevnt langs gradienten, det hovedpoenget. Og i tillegg at vi har mulighet til å kunne ta og regne på dette her. For vi trenger da å ha data som sier noen ting om hvilke arter det som finnes da, når pH 4,2 eller 4,6 eller 5,4 eller noe sånt nå. Det må vi jo ha. Vi må ha noe kunnskap i bånd her, ellers det ikke mulig å operasjonalisere dette her i form av noen regler for hvordan vi skal regne ut disse økologiske avstandsenhetene. Og vi skal da komme fram til et typesystem som har disse tre nivåene her, hovedtypegruppe, hovedtype, grunntype. Og nå det sånn at for å komme fram til den opprutingen av det økologiske rommet som grunntypeinndelingen, så må vi ha et begrep som heter standardtrinn. Og det rett og slett en del av en miljøgradient, et område langs med en kompleks miljøvariabel som omfatter en som står her, forhåndsspesifisert variasjon i den karakteriserende naturegenskapen. Det kan vi oversette til at det må være 25% utskifting av artssammensetningen. Det det dette oversettes til når vi snakker om natursystemer. Så et standardtrinn en økologisk avstandsenhet, det vil si at 25% av artssammensetningen byttet ut. Sånn. Og for å kunne regne på dette her da, så må vi ha noe data. Og det lagt, her har vi et opplegg som lagt opp sånn, at vi kan ta datasett som finnes, altså hvilke arter det som finnes, hvor langs disse gradientene, og så kan vi lage oss et stort datasett, og så har vi metoder for å kunne regne ut da hvor mye variasjon i artssammensetning det langs en sånn gradient. Og for at disse datasettene her skal kunne være sammenlignbare, enten vi holder på havets bunn, eller i ferskvannsvannmasser, eller vi holder på ute i skogen, så må det være noen regler som sier hvordan det datasettet skal bygges opp. Og så da har vi noen regler som sier at for å være et datasett som kan brukes til å gjøre de beregningene som ligger til grunn for typeinndelingen, så må det tilfredsstille da krav til det vi kaller et generalisert artslistedatasett. Og det betyr at det vi gjør da, det at vi lager et datasett. Det kan se ut sånn som det her. Dette et datasett for skogsmark. Det et regnark, et kjempestort regnark. Og så har vi en kolonne, altså en loddrett kolonne for hver naturtypekandidat. For metoden sånn at vi starter opp med å lage et naturtypesystem, et kandidat-naturtypesystem, et forslag til hvordan vi tenker oss at denne skogsmarka for eksempel skal deles inn langs kalkinnholds- og uttørkingsfaregradienten eller hva som helst.
med så mange trinn og alt mulig sånt nå. Det kan vi ta bare ut av lufta. Og så skal vi bruke denne metoden her til å teste den hypotesen. Er det sånn? Er det riktig at det skal være sånn? Eller er det ikke riktig at det skal være sånn? Så kan vi fortsette da som en iterasjonsprosess fram mot noe som tilfredsstiller de reglene som gjelder her. Men det begynner altså med at vi må ha en hypotese, og hver av de kolonnene her representerer en type kandidat i den hypotesen. Og for hver art da skal vi prøve å lage fullstendige artslister for gitte artsgrupper. Så dette er en artsliste for karplanter, moser og lav i skogsmark. Den har 635 arter, så det er 635 rader. Det dere ser her er bare begynnelsen. Så fortsetter det da nedover til 635. Og for hver eneste art, i hver eneste type, så står det tall fra 0 til 6, og det sier noe om hvor vanlig er det vi ut fra all den kunnskapen vi har klart å samle, mener at den arten er i den typen innenfor et geografisk område, som her er skogsmark på Sør-Østlandet. Det er starten. Så har vi hypotesen vår. Og når vi begynte å lage N1-2, så hadde vi en hypotese om at skogsmark skulle deles inn på denne måten her. 5 trinn karkinnhold, 4 trinn uttørkingsfare. Altså karkinnhold fra fattig blåbærskog til karkerik granskog eller edeløvskog. Uttørkingsfare fra blåbærskog til lavskog. Dere har sett noen bilder av det noen ganger nå. Så det var hypotesen vår. Lager vi generaliserte artslistedatasett, og så her, ja. Og vi hadde 2 generaliserte artslistedatasett. Vi hadde ett for karplanter, moser og lav, og så har vi ett for storsopp, altså hattsopper. Det kan være nedbryter eller mykorrhizasopp. 1001 sopparter. Egil Bendiksen på Nina, han satt da i noen måneder og fylte inn et regneark som hadde da 1001 ganger ganske mange typer. Det er ganske mange tall som skal fylles inn. Men det systematiserer jo selvfølgelig utrolig mye kunnskap om arter som kan brukes til mange forskjellige ting. Men det kan også brukes til dette. Så når vi har sånne datasett, vi har hypotesen vår, så må vi begynne å regne. Og da har vi en metode for å regne ut hvor mange økologiske avstandsenheter er det mellom hver eneste par av disse artslistene som vi hadde her. Og de artslistene representerer jo da ideer om hvor langs disse gradientene er det de forskjellige typekandidatene våre befinner seg hen. Så da kan vi regne ut, da, og vi kan også visualisere det i et ordinasjonsdiagram hvis vi får lyst til det, hvor forskjellige eller hvor like disse artssammensetningene i disse typekandidatene er. Og så, når vi har gjort dette her, så får vi et tall, og det heter gradientlengden, og det er et helt avgjørende tall. Hvor stor variasjon er det da? Mellom ytterpunktene langs karkinnholdsgradienten og uttørkingsfaregradienten, uttrykt i økologiske avstandsenheter, altså hvor mange ganger er det du har skiftet ut 25% av artssammensetningen. Så med det datasettet for karplanter, moser og lav i skogen her, så fant vi ut at ja, for karkinnhold så var det 3,46 økologiske avstandsenheter. Det betyr at vi har byttet ut artssammensetningen 25% mellom 3 og 4 ganger. Da er nesten alle artene byttet ut. Da er det nesten helt forskjellig artssammensetning i den andre enden. Men på uttørkingsfaregradienten så var det 4,5, og da er det nesten ingen arter som er felles i det hele tatt. I lavskogen ute på den ene enden av uttørkingsfaregradienten, og i blåbærskogen på den andre. Og det stemmer jo bra. De lavene som er ute i lavskogen, den helt ekstreme lavskogen som Harald visste, den har ingen art. De lavene finnes ikke i blåbærskogen. Du har fått en hel utskifting av artssammensetningen, og vel så det på veien da fra blåbærskogen og gjennom bæringsskogen og lyngskogen og til lavskogen. Og så må vi ha noen regler da. Hva betyr dette her for hvor mange grunntyper vi skal ha innenfor skogsmarkshovedtypen? Ja, der er regelen veldig enkel. For den sier rett og slett bare det at nå skal vi ta og runde disse tallene ned til nærmeste hele tall. Og det sier hvor mange trinn er det vi skal dele den gradienten i den typen. Så da får vi 3 karkinnholdstrinn og 4 uttørkingsfaretrinn. Og da ender vi opp med dette typesystemet her, som er 3 karkinnhold ganger 4 uttørkingsfare. 3 ganger 4 er 12, 12 grunntyper. That's it.
Så det egentlig ikke så innmari komplisert. Det bare det at det ganske mye data du trenger, og det ganske mye regning og ganske mye sånn tekniske ting som må ligge der. Men jeg tenker at prinsippet her egentlig ikke så veldig vanskelig å forstå. Det tror jeg i hvert fall. Men så det ikke så enkelt, da. For det at vi har jo ikke bare karplanter og moser og lav, vi har sopp også. Og soppen skal også telle. Og i N1-2, går litt for fort, da blir det ikke seende sånn ut, men da blir det altså senes sånn ut. 4 ganger 4. Og det sånn det Grunntypeinndelingen av skogsmark i N1-2. For det akkurat dette her vi har gjort for å komme fram til den. Så vi begynte med en hypotese 5 ganger 4. Fant ut at det var ikke riktig. Det var ikke så veldig langt unna, men det var ikke riktig. Da må vi justere den. Og dette endte vi opp med. Og så kan vi gjøre sånn for alle mulige andre lokale komplekse miljøvariabler som viktige i skog også, eller som vi kan tenke oss at kanskje viktig. Og da får vi altså vite hvor mange trinn vi skal dele de andre gradientene i også. Og da vil vi komme til å finne ut det at her var dette her, ble dette hovedskjema. Men så det ikke så enkelt heller. Fordi at dette har jo vi gjort da for sopp og karplanter på Sør-Østlandet. Men vi kunne gjort det samme på Vestlandet, vi burde kanskje ha gjort det. Og i Nord-Norge, der det annerledes, det andre arter, og det kanskje en annen artsutskifting. Så i den ideelle verden så skulle vi gjort dette. Da har vi en prosedyre, og det vi har gjort her nå for Sør-Østlandet bare punkt 1. Og det å finne ut hvordan det der på dette spesielle datasettet her, som har sopp og karplanter fra det spesielle området. Så det betyr at vi har regnet ut at for dette området her, basert på de dataene, så skal vi ha en 4 ganger 4-inndeling av de 2 gradientene. Men når vi drar et annet sted, så får vi kanskje et annet resultat med et annet datasett. Og da vi nødt til å ha noen regler for hvordan vi skal forholde oss til det. Fordi at vi skal lage ett typesystem for Norge. Vi skal ikke lage ett typesystem for Sør-Østlandet, og ett for Vestlandet, og ett for... Altså det går jo ikke an. Det funker i hvert fall ikke. Og da må vi kunne slå disse resultatene sammen. Og da har vi en regel som sier det at når vi skal generalisere dette til hovedtypenivå, så det den delen av landet som har den største endring i artssammensetning som gjelder. Så hvis vi hadde funnet ut at det var riktig med 5 ganger 4 i Nord-Norge, så hadde det blitt 5 ganger 4. Det en veldig enkel regel, da. Problemet jo bare det at de noen 100 millionene som det koster å lage disse datasettene, sette sammen all denne kunnskapen og gjøre alt dette, det jo aldri noen som har bevilget. Så vi har jo en del sånne datasett, og vi har analysert dem så langt vi kunne. Men veldig mye av det som kommer videre, det jo ikke basert på at vi har 50 sånne datasett for skogsmark som vi kan gjøre dette for. Vi har ikke det. Vi har ikke noen flere enn de 2 skogsmarksdatasettene. Hadde ikke det når vi lagde N1-2. Så da betyr det at det neste trinnet her, det må baseres da på en ekspertvurdering. Og det det masse av igjen. Rett og slett fordi at vi skulle lage et system som dekker all norsk naturvariasjon med de midlene som bevilget. Og det ganske mange penger som Artsdatabanken har investert i igjen. Men ikke nok til at vi har kunnet gjøre dette her. Dette en metodikk som i teorien veldig fin. I praksis så må vi ta oss og gjøre det beste vi kan med det vi har hatt tilgjengelig av data og kunnskap. Og da betyr det at da må vi tenke, tror vi at det større variasjon i artssammensetning i Nord-Norge og på Vestlandet langs disse gradientene enn på Østlandet? Nei, det tror vi ikke. Ok, så da ble trinn 2 rett og slett å si at da får vi ta dette da som vi har funnet ut med det vi hadde, og så får vi tro at det bra. Men hvem som helst som kan komme opp med et nytt datasett fra et annet sted i landet som vi kan regne på med samme metodene, vi kan jo utfordre dette her. Og det betyr at i neste versjon av N1 så kan det bli annerledes fordi at vi har fått mer kunnskap. Og det jo noe av det jeg virkelig liker. At her det ikke noe som skrevet i stein en gang for alle. Her det rom for å putte på ny kunnskap, og det så ufattelig mye vi ikke vet om den norske naturen. Så her det helt sikkert mange ting, også i det N1-3-systemet som kommer nå til høsten, som helt opplagt ikke sånn som det burde være i forhold til de reglene som gjelder. Rett og slett for at vi ikke har den kunnskapen vi trenger. Men det tenker jeg egentlig helt greit. Det. Så veldig mange av typer, inndelingen av typer og så videre, basert på en beste mulig vurdering, basert på den kunnskapen vi har. Og den ofte mangelfull, og det helt greit. Så det sånn at når vi har gjort det og funnet ut hvis vi hadde data til å lage dette trinn 2 basert på analyser og alt mulig sånt nå,
Så finner vi ut at ja, i skogsmark så har vi 4 kalkinnholdstrinn, men i myr så har vi 5, og kanskje i kystlynghei har vi kanskje 3. Ja, hvordan skal vi forholde oss til det da? At det så mange forskjellige trinndelinger av en og samme gradient i ulike systemer. Da kunne vi jo risikert at vi trengte et begrepsapparat for å snakke om hva som var kalkrikt og ikke kalkrikt i skogsmark, og et annet i et annet system hvor vi skulle dele annerledes. Det blir helt umulig. Så derfor det trinn 3 helt avgjørende. Fordi at når vi nå har gjort oss opp en vurdering i utgangspunktet om hvor mange trinn vi skal dele inn i forskjellige typer, så må vi klare å finne et felles begrepsapparat for alle disse. Og det kalles basistrinninndelingen. Så da lager vi noen trinn, og de basert ikke på variasjon i artssammensetning, men de kan oversettes til pH eller et eller annet sånt. Så vi sier den delen av pH-gradienten som mellom 4 og 4,5, det en liten bit, og den kan noen ganger pusles sammen med 3 andre biter og bli et hovedtype tilpasset trinn i en hovedtype som ikke har så mye variasjon langs kalkinnholdsgradienten, og i en annen hovedtype hvor det masse variasjon, så kanskje den blir et hovedtype tilpasset trinn i seg selv. Så vi lager en basistrinninndeling som så fin at vi kan pusle sammen bitene til det antallet trinn vi trenger for å beskrive variasjon i hver enkelt hovedtype på den måten som metoden har sagt at det skal være. Og den basistrinninndelingen veldig viktig da. Og så tar vi og bruker basistrinnene til å definere disse hovedtype tilpassede trinnene, de 4 i skogsmarksgradienten for eksempel. Da sier vi at det basistrinn A, B, C, D og så videre. Jeg skal vise eksempel her ganske snart. Dette bare en oppsummering av dette her, det bruker vi ikke mer tid på. Men vi ender opp med et økologisk rom. Og igjen så det skogsmarkstypen som eksempelet vårt. Vi har kalkinnhold og uttørkingsfare. Her ser dere det at vi har 4 trinn langs kalkinnholdsgradienten, 4 trinn langs uttørkingsfaregradienten, men de små bokstavene basistrinninndelingen, som da kan brukes til å si at ok, den mest kalkfattige typen her, den svarer da til den og den typen i myr eller hva som helst, og da bruker vi basistrinninndelingen til å si hva som svarer til hva. Og basistrinninndelingen da selve definisjonen av disse trinn 1, 2, 3, 4 langs hver av disse 2 gradientene. Så på kalkinnhold så har vi fra A til I, og på uttørkingsfare har vi fra A til H. Men de blir puslet sammen til hovedtype tilpassede trinn på ulike måter i ulike hovedtyper, basert på hvor mye variasjon i artssammensetning det Så det sånn vi lager grunntypene. Men så skal vi også lage hovedtypene. Og hovedtypene det starter jo med prosesskategoriene. Innenfor hver hovedtypegruppe så skal variasjon som hører til samme prosesskategori, til forskjellige prosesskategorier, ikke høre til samme hovedtype. Det den grunnregelen. Så nå har jeg laget en figur her. Dette liksom all naturen, og så har vi delt den i noen hovedtypegrupper. Det 8 hovedtypegrupper, men jeg har bare vist 3 her da, men det greit. Det første vi gjør da når vi skal finne ut hvilke hovedtyper vi skal ha, det at vi må identifisere den normale variasjonen. Det der alt starter, den arealmessig dominerende variasjonen i naturen. Og da må vi definere den gjennom de såkalte normale hovedkompleksgradientene som viktige her. Normal variasjon i fastmarksystemer, det vil jo da være uttørkingsfare, kalkinnhold, som de viktigste gradientene der, hovedgradientene, som vi da kan følge i skogsmark. Vi kan følge det i åpen, grunnvendt mark. Kalkinnhold viktig på nakent berg også. Der snakker vi ikke om uttørkingsfare, men vi snakker om uttørkingseksponering, for da handler det mer om solinnstråling og lokalklima enn det handler om fuktigheten i marka. For berget det holder jo ikke for fuktighet på samme måten som jord. Men i hvert fall, vi identifiserer hva som de viktigste lokale komplekse miljøvariablene for å forklare det vi kaller normal variasjon. Og så trenger vi noen kriterier for å avgjøre hvor mange hovedtyper skal vi ha for spesielle variasjon som betinget av alle de andre prosesskategoriene som vi snakket om, ikke sant? Med forstyrrelser av forskjellige slag, miljøstress, menneskepåvirkning og sånn. Og der kommer det en regel, og igjen så den regelen den basert da på beregning av endring i artssammensetning, økologiske avstandsenheter, skal dere se her sånn.
Så her har vi de lokale, normale hovedkompleksgradientene i skogsmarka, som vi har snakket om før. Og så det spørsmål nå, hvor forskjellig må noe være fra dette normale for å gi opphav til noen spesielle hovedtyper? Det det spørsmålet nå, og det har vi regler for. Og her det sånn at nå kan vi teste alle mulige slags forskjellige lokale komplekse miljøvariabler som da representerer ulike miljøstress eller forstyrrelsesprosesser, og teste om de forårsaker så stor variasjon i artssammensetning at vi skal lage en egen hovedtype for dem. Og det kan vi for eksempel gjøre for å se om flomskogsmark, altså skogsmark langs med elver og innsjøer som blir overflommet i flommeperioder, om den har en artssammensetning som så forskjellig fra det vi finner i den vanlige skogsmarka, at det grunnlag for å lage en egen hovedtype for det. Kua, lager den en beiteskog som så forskjellig fra den ikke beitete skogen, at den skal få lov til å være en egen hovedtype også. Ja, men hva med skogen da på den rasmarka da, som vi så på i utkanten av rasmarka? Den også så forskjellig i artssammensetning at den også skal være en egen hovedtype? Alt dette her, det kan vi teste når vi har sånne datasett og vi har noen regler. Og her kommer vi igjen da tilbake til at regelen handler om hvor mye variasjon i artssammensetning det langs gradientene. Og her må det være så mye variasjon for å lage en egen hovedtype langs en sånn spesiell lokal kompleks miljøvariabel, at vi får en 50% utskifting av artssammensetningen eller mer. Det regelen. Så vi må kunne lage 3 sånne trinn langs med den gradienten, med det normale i den ene enden og det spesielle i den andre enden, for at vi skal ta ut noe og lage en egen hovedtype for denne prosessen. Og da regelen nemlig så enkel som dette her. Det den nederste figuren som viser hva som blir en egen ny hovedtype. Det altså sånn at hvis vi kan dele variasjon langs denne spesielle lokale komplekse miljøvariabelen i 3 trinn, så skal de 2 trinnene som altså ikke det utgangspunktet, det normale, det i den normale typen, men de 2 andre trinnene, eller 3 eller 5 eller hvor mange det blir, de skal inn i en spesiell hovedtype. Det regelen. Men hvis vi bare kan lage 2, så skal det da være en del av variasjon innenfor den normale hovedtypen. Vi må ha nok variasjon til at det 2 ganger utskifting av 25% av artssammensetningen som betinget av en spesiell forstyrrelses- eller miljø- eller stressvariabel for å lage en egen hovedtype for disse spesielle miljøforholdene som plasserer dette da i en annen prosesskategori. Det hovedregelen, og dette kan vi regne på. For nå kan vi ta og lage de datasettene vi har snakket om igjen, og så kan vi regne ut om dette kriteriet her oppfylt eller ikke. Og når vi gjør det da for skogsmark, dette da et skjema for variasjon i skogsmark og resultatet av sånne analyse av det store datasettet som jeg har vist som regneark. Så, utgangspunktet det at vi har funnet ut at vi skal dele karkinnhold i 4, KA i 4 hovedtypetilpassede trinn, UF uttørkingsfare i 4 hovedtypetilpassede trinn, 4 ganger 4 16. Så det utgangspunktet. Det har vi vist så mange ganger nå at det dere sikkert lei av å se. Men jeg tror litt på repetisjon. Så der kommer den igjen. Men så har vi testet mange andre også. Mange andre lokale komplekse miljøvariabler, sånn som for eksempel dette med flompåvirkning, og sånn som dette med beitepåvirkning, og sånn som dette med forskjellige ting. Og da finner vi ut det at hvis vi har kildevannspåvirkning, det som gir opphav til høystaudeskog og storbregneskog, altså at du har frisk grunnvann, som da sildrer ikke over marka, men i marka, det fortsatt en fastmark, men det tydelig preget av friskt kildevann, så det nok til å lage 2 trinn, men ikke 3. Og da blir det ikke en egen kildeskogsmark, men det blir grunntyper for kildevannspåvirket skogsmark. De står her, det 2 trinn, og så kan vi da komme til å ta dette skjemaet her. Og ja, det var noen bilder av hvordan det der, men så, vi prøver igjen. Sånn. Det en kombinasjon som ikke, det finnes bare når vi har liten uttørkingsfare, og vi har høyt karkinnhold for å følge ganske mye næring med det friske grunnvannet. Ok, så kildevannspåvirkning i skogsmark, det kan vi finne da oppe i det venstre hjørnet i dette diagrammet her, hvor det nok så karkerikt og lav uttørkingsfare.
Så dermed så, vi har 16 grunntyper i utgangspunktet, men vi får 4 til da, når vi ser på ta med variasjon i kildevannspåvirkning. Det det analysene våre viser, at artssammensetningen i denne kildevannspåvirkede skogen nok forskjellig fra den ikke-kildevannspåvirkede skogen, som vi da finner oppe i det venstre hjørnet av det diagrammet, til at vi må lage noen egne typer der. Ok, så gjør vi det da. Da blir 16 pluss 4, det blir 20. Så det ikke nok forskjell mellom det ganske karkrike og det veldig karkrike i artssammensetning her oppe, til at vi opprettholder egne trinn da for de 2 øverste karkinnholdstrinnene. Så da blir det slått sammen. Det også sånn vi regner på, ikke sant? Så alt dette her da basert på beregninger på de 2 datasettene som vi har, som kan si noe om dette. Og så var det Kua og Flomskogen og hele dette greiene her. Og her har vi da testet 9 andre lokale komplekse miljøvariabler for om de forklarer nok variasjon i skogsmark til at vi skal lage typer for dem også, enten hovedtyper eller grunntyper. Og i hvert eneste av tilfellene så har dataanalysene våre vist at det skal vi ikke gjøre. Det altså ikke nok variasjon, det ikke nok forskjell. Kua den gjør at det noen få arter der som følger med den, og det blir mer av i beiteskogen. Men en beiteskog hvor det ikke gjort mer tilrettelegging for jordbruk enn at kua går der på utmarksbeite, det ikke nok. Det ikke nok til å lage typer, men vi har variabler som vi kan bruke til å beskrive det. Og sånn gjelder det da for veldig mange ting. Alt dette her. Så det gjelder da når vi har avvikende bergartssammensetning, olivinskogen, ikke den, og ikke skredskogen, og ikke sandskogen, og ikke rasmarkskogen, og ikke kua, og ikke den rasskogen heller, og ikke fuktmarkskog på fuktig mark. Ingen av disse viste våre analyser at skulle få lov til å gi opphav til egne typer. Sånn det. Og ikke skog påvirket av fosserøyk heller. Men så det jo sånn at dette jo ikke skrevet i stein. Så kan det hende at vi får ny kunnskap, vi får nye datasett, så regner vi på nytt, så kommer vi til en annen konklusjon. Det jo veldig frustrerende både for oss og for alle brukerne. Vi skulle ønske at vi kunne lage et system som var stabilt i evig tid. Men kunnskapen, den utvikler seg. Og systemet her sånn at vi faktisk har mulighet til, og vi skal ta den i bruk. Og det betyr at dette som jeg har sagt nå om skogsmark for eksempel, det N1 versjon 2.3. Og den gjelder til 16. november. Men etter 16. november så det N1 versjon 3 som den offisielle N1 versjon. Og den har et annet skjema for skogsmark. Og det kommer av det at vi har fått ny kunnskap. Vi har fått blant annet et veldig mye grundigere datasett som da baserer seg på basistrinninndeling i stedet. Så vi har mye mer detaljert informasjon om artenes fordeling, både sopp og planter, moser og lav. Og da blir svaret annerledes. Det tenker jeg skal vise i morgen. Men det dette som gjelder nå foreløpig, og dette reglene vi bruker for å komme dit. Og nå det da sånn at på grunnlag av disse, når vi bruker disse reglene her, så får vi da en hel haug med hovedtyper. Vi får hovedtyper for rasmark, og vi får hovedtyper for fugleeng, altså enger på fuglegjørslete steder. Vi får en hel masse. I alt så har vi, som Harald sa, 45 hovedtyper av fastmarksystemer. Vi har 92 hovedtyper i alle hovedtypegruppene til sammen. Vi bruker samme kriteriene i prinsippet for å skille mellom klart endret og lite endret mark og så videre. Vi bruker dette systemet her hele veien gjennom. Det dette som metoden, og den koblet opp mot prosesskategoriene. Vi skal da plassere disse hovedtypene som vi finner ut at tilstrekkelig forskjellige fra det normale i en prosesskategori basert på den dominerende økologiske prosessen. Så her lista over alt mulig rart, men her har vi for eksempel Flomskogsmark T30. Den jo da betinget av VF, vannforstyrrelsesintensitet, som da den lokale komplekse miljøvariabelen, forstyrrelsesvariabelen, som forårsaker at dette her får en så avvikende artssammensetning fra fastmark skogsmarka at det blir en egen hovedtype.
Og så har vi da noe som heter artikkel 3, som ligger på Artsdatabankens sider, som beskriver alle disse hovedtypene og alle gradientene som er viktige. Og alt sånt nå. Kan dere kikke på, så har vi et begrepsapparat som sier noen ting om hvor vanlig eller sjelden, eller hvor godt kan arter brukes til å skille forskjellige typer og sånn. Jeg skal ikke gå gjennom alle begrepene, men vi har altså begreper for veldig mange ting. Og det er jo det N1 er. Det er en stor samling av begreper. Navn på forskjellige ting, navn på variabler, navn på typer, navn på prosesser, navn på alt mulig rart. Det er jo det det koker ned til. Da. Men jeg har prøvd å forklare hvorfor vi har kommet fram til det vi har kommet fram til. Prøvd å forklare de reglene som gjelder. For det er hverken Harald eller jeg eller Børre eller noen av de andre dere kommer til å treffe på, som bestemmer hvordan dette skal være. N1 har hele tiden hatt et vitenskapsråd av masse forskjellige folk som sitter og ser på det vi har foreslått, både på metodesiden og på resultatet, og sier at dette her, det tror vi at det er så godt det kan bli, gitt de reglene som finnes. Og dermed så er det sånn det har blitt.